Sit. Sit, baby. Hey, baby. Hey, baby. Hey. Baby. Hey, baby. Hey, baby. Son, is it fine? Yeah, is it fine? Come and get papa. Son, come and get papa. Is it fine? Yeah, is it fine? Dette var en rød tispa. En rød tispa. Is it fine? Og så kom du da. Og så kom du da, lille venn. Og så kom du. Så kom du da, lille venn. Så fine, ja, så fine. Se her, kan du ha vinket litt, sånn. Hei, hei, sitter du og ser på meg, du da. Ja, sitter du og ser på meg, du da. Hei, så fin, ja, så fin, baby. Ja, så fin, baby. Ja, så fin, baby. Så fin, baby, sånn. Vinke, hei, hei. Stor baby, 3 uker. Ja, stor baby. Hei, sønn Minke. Bort den her. Hei. Hei, hva du sier? Hva du sier? Prater du litt? Her prater du litt. Ja, prater du litt. Får vi se på deg? Får vi se på deg? Det var en hanne. Det var hvit hanne. Så fin, ja, ser du, ja, så fin, vet du, ja, så fin, hei, hei, og du da, og du da, det er rosa tispa, ja, var rosa tispa, hei, hei, så fin, vet du, så fin, baby, så fin, ja, prater du, du prater, hva du sier, ja, hva du sier for noe, ha, hva du sier, ja, hva du sier, se, se der. Hei, babysen. Hei, babysen. Smak på vattnet, baby. Du smak på vattnet, baby. Smak på vattnet. Se her. Ta smak på vattnet. Nei. Badevatten. Nei, oppi der. Nei, og ikke oppi. Sånn.
Kaks.
Vimsen. Vimsen. Ja, baby. Baby. Trött då. De börjar bli trött och sliten nu.